Kan bare stoppe her. Er det samme kvalitet som sist? Ok, kjør. Jakt eller bli jakta? Spist eller bli spist? Bokstav eller Marie-kjeks? Til venstre er Kimover. Hva er det da, Boris? Hei, nei takk. Hvorfor er det ikke? Hva er det ikke? Hvorfor er det ikke? Hvorfor er det ikke? Hva er det ikke? Hvorfor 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 er det ikke? Jeg er på leiren om 3 minutter. Ikke si noe til statsministeren. Etter dagens trening sender vi deg ut fra valgbåsen, akkurat Vippetangen i sivilbåt. I en verden fylt med usikkerhet og søndagsåpne butikker, kan ikke la sjansespill styre avgjørelser. Это скивер, наш лёгкий рычаг. Давай. Что? Ну, тут что-то не видно. Это что? Да, fy flate, du, den der skravla de går i ett sett, altså du høres helt ut som bestefaren til stevrommet din, Kevin André. Nå må du roe deg ned, Kimover. Måten du prater til meg på nå, det skuffer meg djupt. Altså, jeg tror ikke du er i posisjon til å si så veldig mye akkurat nå, for du er den eneste karen som må sitte i bilen med truse, bortsett fra Tove Laila, for hun, men hun hadde på seg G-streng da, du har bare mannetruse, det er noe helt annet. Men det som er greia, det er at du er nødt til å få deg en garasje, så vi kan få senka den bilen her, så vi får lagt den nedpå, kuttet det som en kappes kan, ta fjøra på bilen, fått sota noen ruter, altså det er en del sånne småting som du kan gjøre, for at den bilen har blitt mye bra. Det er ingen politikere som kjører sånne biler, Kimover. Altså, bilen til Erna Solberg, den er konstant senka. Om det er for at de har kappet fjøra eller noe annet, det vet jeg ikke. Jeg skal ikke uttale meg for mye om akkurat det greiene der, men altså... Skal gjøre alt for at bilen skal bli... Kimover? Det skal bli kuttebra. Kimover? Den bilen her, den fikk jeg faktisk av Bedus i Bømlo. Skal vi stoppe å kjøpe pølse og vaffel, eller vent, vi kan ta... På treningslæring, Kimover, der venter du unge og håpefulle som har lyst til å lære om politikk og religion. Altså, de trenger ikke full studiekompetanse for å skjønne at noe må gjøres med denne bilen her. For full studiekompetanse har jeg faktisk ikke. Det er bare jævla flaks at det var du som hadde lyst til at jeg skulle kjøre bilen for deg. For det som er greia da, er at du er nødt til å få deg noen feitere felger, altså faen, de dekka her er jo like tjukke som på trehjulssykkelen til lillebroren min. Det er jo helt håpløst, det er jo helt høl i huet, orker jeg ikke til å kjøre rundt i den tralla her, faen, jeg blir helt tørr i munnen å snakke, har du lighter? Hvis ikke dere slipper meg nå, så er jeg nødt til å tilkalle Kjell Bjarne. Og hvis han får vite om dette her, så kommer han garantert til å klikke i vinkler. Han er som en bavian på anabole steroider! Ja, men svar da. Og hvem er dere? Nei, jeg har ikke lyst til å kommentere noe på det egentlig, men selv om du sikkert vet at det er Martin Ødegaard, men hvis jeg må svare, så vil jeg kanskje si at det er ditt verste mareritt, altså. Det er de som visst ikke. Mitt verste mareritt, det er at noen klarer å avkle Gro Harlem Brundtlands politiske arv, og da tenker jeg spesielt på den internasjonale kampen mot sur nedbør. Så de, min gode mann, er ikke mitt verste mareritt, med mindre de har noe med alt av hans drag å gjøre. Nei, jeg har ikke lyst til å kommentere noe særlig på det egentlig, men... Er det du som har tatt pengene våre? Og dette er noe som NHO ber om. Kirka ber om. Ja, alle ber om dette. Og la meg putte det på en måte som gjør at Siv Jensen forstår det. Jeg er utdannet siviløkonom. Jeg vet alt om markedet. Og de sa til meg på bedehuset på Bømlo, jeg skal be for deg. Og det gjorde de, og det kjente jeg.
For i kampen mot slemme mennesker må vi også være litt slemme. Men bare sånn at vi akkurat ikke blir oppdaget. Vi må bekjempe ild med ild og is med is. Paulus skriver, gjengjeld ikke ondt med ondt. Men hva vet vel han om dagens politiske miljø? Han hadde ikke Facebook. Han hadde ikke Instagram. Han hadde bare steintavler. Eller var det Anna? Nei, uansett. Vi har gjort mye dumt sammen, folkens. Men søndagsåpne butikker skal i hvert fall ikke bli en av de. La meg høre det nå. KRF! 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 Det er klart fotball. Det handler om å vite hvem som er medspillere og motspillere. Noen ganger så havner man i offside, sånn som du har gjort nå. Ja, offside du liksom. Egentlig så bare nyter jeg hver dag som kommer nå, så trener mye, har det gøy med fotballen og spiller på kjappene hjemme og sånn, så jeg er jo en spiller som liker å være i angrep og bruke ballen og sånn, så hvis du behandler meg riktig, så kan det hende at du får en liten målgivende gang iblant. Det er mus på gulvet! Det er klart det er mus. Dere må jo foreta dere et eller annet! Nei, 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 nei.